du vet at det lurt å spare, og det sikkert noe du ønsker deg, eller drømmer om. Det spesielle med sparing at når du lar tiden gå, kan det bli mange penger, og kanskje en ekstra bonus. Men underveis kan det skje ting i livet ditt. Plutselig skal sparepengene brukes til noe annet, noe viktigere eller morsommere enn du først tenkte. Og fordi livet sånn, det fint med sparekontor som sånn også. Sparekonto med bonus i Sparebank 1 akkurat sånn. Fleksibel når livet ditt endrer seg. Konto med bonus starter du enkelt i nettbanken, og du kan spare på ulike måter. Spar det som står igjen på konto før lønning, eller kanskje litt av barnetrygden. Pengene tar du ut når det passer deg. Men hvis du klarer å la pengene stå urørt i ett år, får du en ekstra bonusrente på 1% i tillegg til vanlig sparerente. Det blir det faktisk litt ekstra penger av. Så etter en stund kan kanskje barnevognkontoen hete motorsykkelkonto likevel. Start sparekonto med bonus i nettbanken nå, til det du ønsker, trenger eller bare må ha.